Det er viktig å forberede seg godt når man får besøk av selveste kronprinsessen. For de utenlandske kvinnene hos Bymisjonen i Oslo var det mat som skulle lages, benker som skulle vaskes og dessert som skulle tilsmakes før den store gjesten kunne komme. Syrisk mat. Ja, det heter fette. Hva heter det? Fette. Ja. Hva er fette for noe? De brukte brystkylling, filetkylling. Ja. Ja, med nøtter og kefir. Så godt. Ja, veldig. Og maten falt i smak for kronprinsesse Mette Marit, som innrømmer at Bymisjonen har en spesiell plass hos henne. Det har vært utrolig spennende samtale her med de kvinnerne. Å se hvilke utfordringer de står overfor i forhold til det kulturelle, som er veldig spennende, og som må være veldig flott å få lov til å jobbe med. Det er jo en av de store utfordringene vi har fremover, så jeg tror det er kjempeviktig arbeid. Når kronprinsessen blir spurt om noen av de utenlandske kvinnene burde vurdere å åpne en restaurant, satt smilet løst. Absolutt. I dag fikk jeg smake nydelig syrisk mat, så det var veldig godt.